Ja, vel rett I beina til Martin. Her kommer toppskåreren I tippeligaen. Fred Friday. Se så sterk Fred Friday Kjetil Wehler får klarert I første omgang. Kan vi få et skudd? Det gjør vi også, men via et Vålinga-bein og til corner. Fred Friday presenterer seg før vi har spilt I 10 minutter. Ja, men han så kraftfull, han så rask, at en av jegene står stille, og Fred Friday bestemmer seg. Kampens første hjørnespark. Fransk høyrefot svinger inn. Ja, kan det komme et skudd til? Der det vel nesten redning på strek fra Arvidsson. Lillestrøm trykker på nå. Mot Kippe. Og Marta. Og du, verden jo ping-pong! Det ping-pong! Og tippeligans toppskårer, Fred Friday, skårer selvfølgelig mot Vålerenga! Friday, I'm in love, synger Kanarifansen! Vi visste på forhånd at dette kom til å bli en krig. Se på den viljen til alle Lillestrøm-spillene som involvert I Sidoland. De vinner en duell, de vinner to. Og så se på Fred Friday, knuser to blå. Og det står 1-0 til Lillestrøm. Og vi så vidt kom I gang for en deilig start på en deilig fotballkamp. Og dette målet kommer fordi at Lillestrøm vil nok I feltet. Du ser hva det betyr å vinne hver eneste duell. Det sjeldent at det skåres på første berøring, men her viser de at andre, tredje, fjerde, da det fort gjort at forsvaret glepper mann. Det gjør de her, og hvis du først har gloppet denne spissen, ja, det det gjort. Kommer Sahid. Sahid også, han kan skyte, men han tar med seg Fredheim Holm. Fredheim Holm! Fredheim Holm, nesten! Ja, nok en gang et stygt balltap fra Lillestrøm. Brown. Ja, til Sakur! Origi der igjen. Ja, kunne skåret sitt første Vålinga-mål I tippeligaen. Men det en meget god keeper I Lillestrøm-målet som hindrer at Vålinga får sin Kan det bli farlig nok en gang? Lillestrøm løper og løper når de har muligheten. Helt over til Gerardi. Skåra I her mot Odd. Odd skårer her mot Vålerenga! Det en perle fra Gerardi! Akkurat som sjokkerte han Odd I Skien. Og akkurat som sender han egne fans til himmels. Med den store arkitekten, se her. Mange ville prøvd å slå til Fred Friday. Han venter til Gerardi kommer, og så fortsetter han løpet, som gjør at Arvidsson ikke får noen støtte. Arvidsson får ingen hjelp, og Gerardi, som egentlig høyrebeint, legger han lekkert I det lengste hjørnet med sin venstre fot. En perle på Åråsen, og en fantastisk fin kontering nok en gang av Kanari Fulham. Ja, hvis det venstre beinet der det dårligste beinet, da hadde jeg betalt mye for det høyre. En utsøkt scoring av Basel Gerardi. Jeg holder den I spill, Friday. Det godt gjort. En god ball til Ofkir. Skal du score mot dine egne? Nei, den går en meter utenfor for 19-åringen fra Oslo. Og igjen så det fantastisk angrepsspill av Lillestrøm. Det en fantastisk ball av Bunk Innocent. Og så det da Ofkir som prøver på det helt rette. Legger den over Aslak Falk og I det lengste, men han får rett og slett bare et dårlig treff der. Mister ballen der, Fredheim Holm. Gerardi, det mange framover nå. Tidlig til Friday. Får muligheten igjen. Oi, der det! Ja, det var pingpong
foran den første gollen, og det sannelig men hatt noen ballvekslinger der også. Vålinga henger I tøya. Fredheim Holm nikker unna. Og Svein Erik Edvardsen sier at nok nok. Åråsen løfter seg. Fred Friday og mister Lillestrøm. Frode Kippe gjorde jobben. Denne gjengen kommer til å feste helt til 1. mai. Gratulerer med seier. Sett ett ord på hvor deilig dette Sinnssykt godt. Sinnssykt godt. Det beste kampen I år, og vinne I tillegg kan ikke bli bedre. Hva det som gjør at dere vinner den kampen? Nei, vi gode defensivt, vi ligger kompakt og godt, og vi tar noen gode overganger for et tidlig mål, så da selv om Vålinga har mye ball, så forsvarer vi oss godt, og vi har flere store sjanser, så jeg synes vi vinner fortjent. Ja, helt klart. Dette jo det alle har ventet på hele året. Det å få Vålinga på besøk, og ikke minst å vinne og ta tre poeng, det helt utrolig deilig. Han verdens sinteste maskott når det går dårlig, men han verdens blideste når det går bra. Ja, han ikke så ofte inn I garderoben. Vi må se til at vi vinner litt oftere på hjemmebane, så vi får besøke han.